Hei, jeg heter Gry Hammer, og velkommen til min podcast. Jeg brenner for å formidle tema og mennesker som bidrar til å øke bevisstheten vår, hjelpe oss til å forstå mer, få oss til å stille nye spørsmål om oppleste og vedtatte sannheter, og se flere sammenhenger, både på natur, individ og samfunnsnivå. Velkommen til en ny episode. Dahl Mølle er VKs sponsor, og det er en glede å presentere min favorittleverandør gjennom mange år av økologisk spelt, emmer, svedjerug, einkorn og enda flere gamle kornslag som er dyrket på lag med naturen og uten sprøytegifte. Ved å velge mel ifra Sigdahl Mølle, tidligere så heter det økologisk spesialkorn, så får du kornarter med et mjukere glutenprotein, altså er det lettere å fordøye enn vanlige konvensjonelle kornsorter. Det er også mer smak, og de inneholder et høyere mineralinnhold. Kornet males på steinmølle, som er den mest skånsomme måten å gjøre korn om til mel på. Og emmer og spelt er de kornslagene jeg baker oftest med, og jeg synes at Sigdahl Mølle lager det beste og mest bakvennlige melet. Når jeg handler derifra, så bruker jeg sammalt fin emmer og sammalt fin spelt, hvis du vil gå inn i nettbutikken og se. Jeg bruker også svedjeruget deres, grovmalt, til å mate surdeigstarteren min, og den blir også produsert med mel fra Sigdahl Mølle. Akkurat nå så har jeg faktisk nystekte rugbrød som står og ryker på kjøkkenbenken og holder på å kjøle seg ned, mens jeg nå snakker til deg her. Skulle du ønske å skaffe deg mel fra min favorittmølle, så får du nå 20% rabatt i nettbutikken deres hvis du bruker rabattkoden GRY. Du finner nettbutikken på sigdalmolle.no, og tilbudet varer ut februar. Dedikert til vårt daglige brød. Jeg kommer til å snakke om det i moderne lys og i historisk lys, og snakke litt om hva et brød kan være og bør være for at det skal være en noenlunde fornuftig kilde til næring og helse for oss. Aller først så vil jeg liste opp ingredienslister på et helt typisk norskt brød i dag. Et brød du kjøper i butikken, og som jeg kommer ikke til å trashe noe merkevare her, men dette er et helt vanlig brød som blir formidlet som et sunt, grovt brød, det er steinovnsbakt, mange fine ord som gjør at du får lyst til å kjøpe det. Og i større eller mindre grad så består brød av følgende ingrediensliste. Noen har mindre ingredienser, og noen har enda flere ingredienser. Og i en ingrediensliste så vil du alltid skulle opplyse den ingrediensen det er mest av først, og så kommer det det som det er minst av til slutt. Så det inneholder vatten, kveitemjøl, fullformalt vete, sammalt rug, sammalt vete, vetegluten, salt, gjær, byggmalt ekstrakt, vegetabilsk olje av raps, tørka surdeig av vete, melbehandlingsmiddel, emulgator, altså to typer emulgatorer, enzym, fullherda vegetabilsk fett av raps og starterkultur. Et brød tradisjonelt består av tre ingredienser. Det er vatten, mel og salt. Vårt daglige brød, sånn som vi er vant med det i dag, de aller fleste av oss eter et brød som er laget av en baker, eller de aller fleste i dag av et industri, en industribaker. Det betyr at det finnes et eksempel på der du setter en deig, lar det heve og steike, og hele den prosessen tar i underkant av en time. Vårt daglige brød, tradisjonelt, ble laget, altså vi i Norge, vi åt gjerne flatt brød, og vi åt sånne flate kake. Et surdeigsbrød, det består av en surdeigskultur, som er laget av vatten og mel,
Du kan velge om du vil ha salt med eller ikke, det bestemmer du selv, og vatten for å få det til å bli en deig. Og for at det ifra en deig skal bli heving i det, så må du ha enten gjær, sånn som det moderne blå gjæret som ble funnet opp på slutten av 1800-tallet, eller en surdeigskultur som vi tradisjonelt alltid har brukt for å kunne bake vårt daglige brød. Da må du ha noe som vi tror vi har mindre av i dag enn før, og det er tid. Det betyr at du må sette en deig, tilsette en startkultur i form av for eksempel en surdeigstarter, og så må det stå og heve i x antall timer. Dette er en prosess du ikke trenger å være til stede underveis ved og når det skal heve, så du kan sette en deig på kvelden, sove mens den hever, steiker det neste dag, eller du setter en deig om morgenen, og så lar du det heve mens du er på jobb, og så kan du steike det løpet ettermiddag kveld. Det betyr ikke at det tar lengre tid enn å steike et vanlig brød samlet sett, men det er en prosess som går lengre over tid. Å ete og smette på vårt daglige brød, det er relativt nytt i vår evolusjonære historie. For cirka 10 000 år siden så valgte vi å klumpe oss sammen i byer og tettsted, og for å kunne ernære en masse med mennesker som er konsentrert på den måten, så kunne ikke du lenger leve som jeger-sanker. Du måtte finne på en smart måte å ernære deg på. Eller så var det det faktum at du begynte å dyrke som gjorde at vi valgte å klumpe oss sammen. Det er ikke alltid vi vet hva som kom først, om det var høna eller egget. Men uansett, for å kunne bo på den måten, så ble en avhengig av at en dyrket korn på tilliggende åkerlapper, og på den måten kunne skape nok mat til folk. Og kornet var unikt, synes vi, fordi at en så liten mengde kunne males til mel, og du kunne bake det med surdeig, og det ble en mye større mengde mat av en veldig liten mengde råvare. Så dette ble et veldig populært produkt. Men tradisjonelt så bakte jo vi med bygg, for eksempel. Vi bakte med andre urkorn, som vi ikke lenger baker med i dag. For eksempel emmer, for eksempel spelt, og da er det urspelt jeg snakker om, ikke den som vi får i vanlige butikker i dag, for den er også hybridisert til å ha bedre bakegenskap og større mengde gluten og så videre. Så eksempel på urkorn som vi tradisjonelt har brukt, det er spelt, emmer og svedjerug. Og i Europa og i Norden så har vi en veldig sterk tradisjon på bygg. Og da var det jo nakenbygg, altså disse gamle sortene. Rug i større grad enn vete, som er mer sånn moderne. Så de opprinnelige speltsortene hadde ikke så mye med det som de fleste i dag baker boller og brød med, som er det moderne vete. Jeg skal korrigere meg litt, for svedjerug, det defineres ikke som et urkorn, men det er ingen tvil om at det er et kornslag med lang fartstid. Det er opprinnelig en rugsort som har fått navnet sitt ifra svibruk eller svedjebruket. Og det betyr at en etter hogst, når en hogde ved, og tok ut noe virke til tømmer og plank, mens kvist og kratt ble brent på plassen. Og deretter så sådde en rug mens det enda ulma i asken, og om høsten så ble dette her da til lange rugstrå som ble beitet ned av dyra, altså av buskapen. Og det påfølgende året kunne de da høste av rugen til menneskemat. Og dette her var det først og fremst skogfinnene som var kjent for, at de brukte å dyrke på den måten. Og så har en i Norge, på Finnerudskogen i Sigdal, så slo skogfinna seg ned, og der begynte de å dyrke svedjerug. Og i moderne tid har svedjeruget fått sin renessanse, fordi den har mye smak og er kjempeproteinrik. Den kan ha opp til dobbelt så høyt fiberinnhold som det moderne ruget. Og derfor så ser vi at den kan
få mer næring ved å bruke gamle kornslag. De vil ofte ha et mykere gluten som er lettere å fordøye enn moderne hveten som de fleste eter i dag. Og hvis den i tillegg velger å bake selv og velger disse her gamle kornslagene som har mer næring i seg og mykere gluten i seg, og velger å bake med surdeig eller langtidsheving, så vil du oppleve å få et mye, mye lettere fordøyelig matemne. Og det vil også inneholde mer næring for deg. Så historisk sett så har vi baket og konsumert brød på en helt annen måte enn det vi gjør i dag. Og surdeigsbaking har blitt brukt som en tilberedningsmetode i de fleste kulturer, og er det vi kaller for gammel kulturarv, som jeg synes er veldig viktig å ta tilbake igjen. I alle fall hvis det er hensiktsmessig kulturarv. Det er mye vi kan riste av oss om ikke hører hjemme i vår videre evolvering. Men akkurat surdeigsbrød tror jeg vi kan... Hvis vi velger å bruke korn som næring, for det er fullt mulig å ernære seg vel uten, hvis den gjør det på en god måte, så er det høyst et bra alternativ å lavere etter brød. Men hvis du er som de fleste... her til land, så vil du ete brød i en annen form, og vi har vært vant med å gjøre det. Det behøver ikke bety at det bra, men ved å bake på den måten som jeg snakker om, så vil det være i alle fall en nøytral kilde til næring, og du vil få i det næringsstoff. Det er det ingen tvil om, fordi korn inneholder næring hvis du velger gode kornslag som, og behandler det riktig. Og det skal jeg snakke litt nærmere om. Hvis du baker med surdeigsbakst, så blir glutenproteinet delvis nedbrytt av enzymer fra bakterier under gjæringsprosessen. Og på den måten så mister de i stor grad sin ødeleggende kraft på fordøyelsessystemet ditt. Alle korn inneholder det vi kaller for antinæringsstoff. Og det finnes mange eksempler på antinæringsstoff. Jeg kan nevne fytinsyre og enzymhemmere. De blir nøytralisert av de melkesyreproduserende bakteriene sin jobb i deigen når du har bakt. Det betyr ikke at et surdeigsbrød blir glutenfritt, men det blir langt på vei nøytralisert etter ca. 12 timer med fermentering eller gjæring i romtemperatur. I dag er det veldig populært å bake det jeg kaller for hipsterbrød, at du setter en deig, at du strekker og folder og former det. Det krever nok en del ganske stor mengde med siktet mel for å klare å dra og slite i det, og at den holder den type tekstur. Og så lar du deg stå et par timer i romtemperatur, og så bruker den langtidshever i kjøleskap. Og det kan være både 1 og 2 dager, alt etter hvem som velger å lage det og oppskrifter en følge. Og det er en måte å bake på som gjør at du får veldig fine brød, veldig smakfulle brød. Jeg baker på den måten når jeg har tid og lyst, og hvis jeg er bare opptatt av at brødet skal være så lett fordøyelig som mulig, så setter jeg en deig uten siktet mel. Jeg setter det med finmalt mel. Det betyr at hele kornet er med. Alt som inneholder næring i et korn er med, bare at det er malt fint. Da blir ikke det en så grov tekstur. Det bruker jeg ofte som base for mine fullkornbrød. Og mel er fullkorn, vatten og salt og en surdeigstarter. Og for deg som lurer på hvordan du kan bake med surdeig, så har jeg flere eksempler på det på bloggen min som du finner på gryhammer.no. Der får du oppskrifter på hvordan du setter en surdeig, hvordan du lager en surdeig, hvordan du pleier en surdeig. Jeg mener den innlegget heter surdeigspleie. Du finner også alt det her i boka mi Fermentering, og du finner også et eget nettkurs i surdeigsbakst på hjemmesiden min på gryhammer.no. I det kurset så lærer du deg å bake, ikke på den her hipstermåten som jeg kaller det for, som noen blir indignert over at jeg kaller det. Jeg kaller det for det fordi det ble en sånn trend for 5, 6, 7 år siden, og det var veldig ofte menn
urbane menn med skjegg som tok denne her tradisjonen og satte det til nye høgde med autolyse og målinger og masse greier som, og nerding på små detaljer som ofte menn kan like. Det høres helt forferdelig ut, hører jeg når jeg sier det her høyt og håper ingen blir fornærmet. Men den måten å bake på som inneholder mer detaljer og mer sånn steg for steg, tiltaler i hvert fall veldig ofte menn som synes det morsomt tilbake. Jeg synes det litt morsomt. Jeg synes det morsomt at det smaker godt. Men igjen, når jeg baker, så det et mål for meg at vårt brød er så sunt og lett fordøyelig som mulig, fordi vi sliter med å fordøye korn. Jeg baker nesten konsekvent bare med emmer til oss i familien som har vanskeligst med å fordøye brød. Og så baker jeg med urspelt, som er og alltid økologisk. Hjemme, og det er alltid fullkorn. Hvis det skal imponere og glede familien min, så bruker jeg 50-50 med sikta fint spelt og grovt. Da får du den fine hipster-konsistensen på brødet ditt, og kan gjøre at både svigermor og bestemor og tante onkla og venner kan komme på besøk og ete det brødet uten å synes det for surt eller for noe som helst. Mitt brød som jeg eter, det er fullkorn, alt er grovt, det er finmalt, og det er fermentert i romtemperatur i cirka 12 timer. På den måten blir det et ganske surt brød, men det blir et så lett fordøyelig brød som det er mulig å bake, og et så sunt brød som jeg mener det er mulig å bake. Mine favoritter er som sagt emmer og spelt til brødbakst, og alltid urkorn. Og jeg kjøper det nesten utelukkende fra Sigdal Mølle, som før heter økologisk spesialkorn. Ja, hva mer kan jeg fortelle som kan være viktig for deg i din ferd med bakst og surdeig. Altså, noen blir litt sånn triste og opprørte over å tenke at det du eter ganske mye av er et stort problem. Jeg tror dessverre at problemet vårt er det at så mange sliter med fordøyelsen vår er nettopp dette her daglige brødet vårt, som vi velger å kjøpe i butikken. Vi trenger ikke å skjære det opp en gang, vi har egne kuttemaskiner i butikken. Det synes jeg er fascinerende. Jeg skulle prøve det her en dag, og så hadde med meg en unge, og så fikk jeg ikke til å trykke på, så da stod jeg og lo av meg og syntes det var litt pinlig. Men når du har et brød som er hurtighevet, og som inneholder ekstra gluten, der alle antinæringsstoffer er intakt, og det er også tilsatt store mengder gjær og også ofte fullherdet planteolje. Alt det her er gjort i samme ærend. Det er for at brødet skal bakes så fort som mulig og bli så vakkert og svulmende som mulig. Og så kan virke så fristende som mulig. Det er dessverre ikke de helse som ligger til grunn for at et sånn type brød går så det griner etter. Det blir aldri sunt, uansett hvor masse fiber som er i det brødet. Det er mulig, det er veldig kontroversielt av meg å si det, men jeg mener at det vil aldri bli sunt. Og jeg tror også at det moderne brødet er i stor grad skyldet i at så mange lider av glutenintoleranse, cøliaki og andre fordøyelsesrelaterte sykdommer. For dette her er mat som stresser tarmen, det er mat som hemmer opptak av viktige mineraler i kosten. Og uansett hvor frisk og velfungerende fordøyelse du har, så vil et sånt brød aldri være god næring. Og jeg er helt sikker på at hvis vi behandler kornet sånn som vi historisk har gjort, så vil det bli mye mindre av det her problemet. Og jeg skal lage en nyanse, for hvis du ikke eter veldig mye brød, sier at du eter en tynne skjeve for dag, så tror du nesten det samme hva du eter, med mindre du selvfølgelig har cøliaki eller et eller annet opprinnelig stort problem. Problemet er at i dag så eter veldig, veldig mange av oss brød til frokost, vi eter brød til lunsj, ungene kommer hjem og eter kanskje en brødskive
med et eller annet på før det middag, og så eter han gjerne brød til kvelds. Så vi har veldig mye brød i kosten, og da er det logisk at det du eter mest av vil i stor grad påvirke også fordøyelsen din. Og det litt om antinæringsstoff. Antinæringsstoff, som jeg snakket om, kunne være enzymhemmere og fytinsyre. I menneskeverdenen så kaller vi det for antinæringsstoff. Men dette her er faktisk også et problem for dyr som står på bås. Kyra lever på mye kraftfôr også, i varierende grad, alt etter hvordan driftsformen det er da, selvsagt. Men mange lever på en del kraftfôr. Og det blir også forsket i kraftfôrindustrien på om fermentering av korna som man lager kraftfôr av, vil kunne bidra til at de får bedre fordøyelse. For en ku som står på bås i et vanlig fjøs i dag, har veldig lett flytende avføring, og det skal ikke de ha. De skal ha en helt normal avføring, sånn som alle andre. Og som er et problem for deg og deres fordøyelsen. Så du kan si at dyrefôrindustrien har like store problemer med det her som vi mennesker. Det som fascinerer meg er at vi har denne kunnskapen, og likevel så får ikke vi den informasjonen som jeg snakker om nå, at den ikke blir tydelig kommunisert, og at det nærmest er et krav til hvordan industrien behandler vårt daglige brød. At ikke det finnes tydelige føringer og krav på hvordan dette her skal gjøres, det synes jeg er helt uforståelig når det gjør at så mange får problemer med fordøyelsen av måten vi baker på. Og så kan du jo si, ja, men korn inneholder jo de kornsortene som du, Gry, snakker om, som du bruker, inneholder jo også gluten. Det stemmer det. Men hvorfor er det blitt et problem nå, og mest sannsynlig ikke var et veldig stort problem tidligere? Gluten utifra et slags evolusjonært perspektiv er et ganske kortsiktig perspektiv. Sånn at de siste 10.000 årene så har vi brukt gamle kornsorter. Vi har bakt sånn som jeg har beskrevet nå i løpet av denne episoden. Det er bare de siste 50, 60, 70 årene at vi har holdt på med å hybridisere kveita. Veten, for at du skal få maksimal avling, og at de skal ha de bakegenskapene som en på en måte tenker at vi som forbrukere vil ha av de. Da. Jeg tenker at det handler om både det at vi hybridiserte på den måten, handler om at det er lettere å skape et produkt som er mest mulig ensartet, og kunne skape en industri. Vi skaper jo industri av alt. Så når vårt daglige brød har blitt en industri, så er det selvfølgelig snakk om å lage et så stabilt brød som mulig, som er mulig å masseprodusere og kan sendes og ha lang holdbarhetstid utover et stort område. Gluteninnholdet, når den har holdt på å hybridisere disse her kornsortene, har endret seg veldig mye sammenlignet med den eldre kulturplanten, som for eksempel veten, altså emmer og spelt var. Og gluteninnholdet har blitt langt, langt høyere. Glutenprotein er blitt hardere, og det har også vært en økning av glutenrelaterte sykdommer. Det er det ingen tvil om. Det er ca. 2-3% av norske befolkninger som lider av glutenintoleranse og cøliaki. Og så har vi jo ca. 20% som sliter med det som kalles for IBS. Vi har også en stor gruppe som er glutenfølsomme. Sånn ikke-cøliakisk glutensensitivitet. Som betyr at jeg rett og slett tåler dette her dårlig. Så jeg mener at hvis ikke du vil bake med gamle kortsorter, og hvis ikke du har lyst til å bake selv, så tenker jeg det like greit å la være å ete brød. Det er mulig det er kontroversielt å si det, men det mener jeg av hele mitt hjerte. Det er veldig, veldig få butikkbakte brød som i dag vil ha de egenskapene som jeg snakker om. Det er noen unntak. Jeg kjenner ingen av dem selv. Så det du må lære deg, jeg trenger ikke å demonisere alle brød som er mulig å kjøpe ute i verden, men det du må vite
Og som du må spørre etter, det er hvis du går til en baker og spør hvordan dette har blitt gjort, hva inneholder det brødet, og det skal de kunne opplyse om. Det skal du ha, kunne vite. Og hvis du kjøper brød i butikk, snu og se på baksiden og se hva brødet inneholder. Og hvis det inneholder ekstra gluten, og hvis det inneholder fullherdet plantolje, og mange røde navn på ingredienser som du ikke i stand til å tolke, så vil jeg kanskje ha latt være å kjøpe det. Det mener jeg. Det litt omstendelig å komme i gang med surdeigsbakst. Du må ikke bake med surdeig for å få et lett fordøyelig brød. Du kan sette en deig med mel, vatten, salt og litt gjær. Det alltid lurt å skape et syrlig miljø når du skal bake. Da behøver ikke du å ha surdeigstarter. Du kan erstatte det med et par tre spiseskjeier med for eksempel eplesidereddik. Da vil du skape et syrlig miljø som er veldig lurt hvis du vil bryte ned antinæringsstoff. Og så vil du også over tid, fordi du tilsetter for eksempel en ertestørrelse med blågjær, og lar det stå langtidsseve i romtemperatur, så vil du oppleve at du også får et mye lettere fordøyelig brød, eller om du bruker masse gjær og får en kort hevetid på en time og steiker det, og så du ferdig på 1, 2, 3. Hvis du baker med surdeig, så det et litt lengre lerret å bleke. Du vil oppleve at du kanskje gjør litt feil, at du ikke får det resultatet du ønsker i starten, og du litt usikker på prosessen, og ikke helt kjent med det. Men jeg kan love deg at når du først er kommet inn i det, og har gjort det noen ganger, så det kjempeenkelt. Mine første runder med surdeigsbakst var ikke spesielt lystbetonte. Det ble tunge, slagvåpenaktige brød, som ingen egentlig syntes var spesielt interessant å ete på. Men etter hvert, når jeg nekta å gi meg og fortsette, så ble det til slutt bra, og nå kunne jeg ikke tenke meg å bake på en annen måte. Og det samme sier mannen min, som kanskje syns at mange av de tingene jeg har holdt på med opp gjennom årene ikke har vært like kulinariske og nyttige, så sier han at det må vi aldri slutte med. Fordi han har fått 1000 ganger bedre fordøyelse etter vi begynte å bake med surdeig enn å bake med gjær. Og da brukte jeg også, før vi begynner med surdeig, langtidsheving. Så det kicket opp et hakk hvis du erstatter langtidsheving med surdeigsbakst også. Jeg mener at det den mest optimale måten å behandle korn på for at det skal bli menneskeføde og god menneskeføde. Så jeg håper at denne episoden har hjulpet deg litt på vei. Jeg anbefaler deg, som jeg sa i starten av episoden, finn deg gode kilder til mel. Jeg anbefaler økologisk, jeg anbefaler disse her urkornsortene, og jeg anbefaler av hele mitt hjerte Sigdal Mølle, og av alt det melet jeg har prøvd, så mener jeg at de har det, i alle fall det aller beste emmeren. Det er noe med måten de maler den opp på, som gjør at den får en konsistens som jeg elsker å jobbe med når jeg skal lage vafle, eller brød, eller rundstykke, så deres sitt emmer helt uovertruffent. Og det som også er fint, det at du har, når du handler fra deg eller andre økologiske møller, det at du kan kontakte deg, du kan få informasjon om hvor melet ifra. Det står på, i alle fall på Sigdal Mølle sine, så står det på pakken hvilken gård kornet kommer ifra. Så du kan til og med kontakte deg, og du kan sikkert besøke deg. Du kan oppsøke Sigdal Mølle direkte og handle derifra. Og jeg anbefaler deg, hvis du bor ute i grisgrendte strøk, at du får med deg noen, og så bestiller du større kolli for å få ned fraktkostnadene, er det å prøve å si. Fordi da vil du få så mye mer uten å betale så mye porto til bring. Så det var mine tips om hvordan du kan gjøre ditt daglige brød så optimalt som mulig.
Det er morsomt å holde på med. Det føles meningsfullt. Det er artig å få til en surdeig og se hvordan denne her levende kulturen jobber og lager de mest fantastiske bakverk. Og du kan bruke det til vafler, til pannekake, til brød, til rundstykke, til det du måtte ønske. Og for meg det ingen vei tilbake. Så jeg håper at du fikk litt informasjon som var nyttig for deg i løpet av denne episoden, og ta gjerne kontakt om det noe mer du vil vite. Ha det godt! Tusen takk til deg som lyttet til episoden. Jeg håper du likte den. Og gjorde du det, så blir jeg så glad om du støtter podcasten ved å følge den på Spotify, Apple Podcast-appen eller andre plasser du liker å lytte til podcast. Og på den måten blir du også oppdatert på de nyeste episodene ifra meg. Der kan du også legge igjen noen stjerne sånn at den blir synligere på listene. Og del også gjerne episoder med andre som du mener vil ha glede og nytte av å høre den. Jeg ønsker deg en flott veke og gleder meg til å dele enda flere episoder med deg fremover. Du finner meg også på Instagram, Facebook og på gryhammer.no. Vi høres.